Dette er et eksperiment. Jeg er litt nervøs for å vise dette, men jeg skal gjøre det likevel. Jeg heter Sara. Jeg er 17 år, og jeg går i første klasse på videregående. For et halvt år siden så hadde jeg et slags sammenbrudd. Jeg hadde kjent på det veldig lenge, og så kjente at jeg var nervøs ganske ofte, og veldig sliten. Ja, og så plutselig kunne jeg bli veldig stresset, og nesten litt sånn hysterisk. Men så var det en morgen som jeg våkna, og nesten ikke klarte å reise meg av senga, for at jeg var helt paralysert. Kroppen føltes liksom sykt tung. Ja, så besvimte jeg. Og det neste jeg husker er bare at det var masse folk som sto rundt senga og kikket på meg på sykehuset. Og der begynte et nytt liv. Jeg lå veldig mye og tenkte på hvordan jeg hadde hatt det, at jeg ikke følte at jeg fikk ting til godt nok. Jentene i klassen så det og snakket bak ryggen min, og det ble verre og verre, og så ble jeg mistenksom på alle, og så ble jeg hysterisk, og så ble jeg kranglete, og så hisset jeg meg opp over hver minste lille dumme ting. Og da likte jeg meg selv bare enda dårligere, og så terapeuten min sa at man må begynne med seg selv. Tusen takk for alle de fantastiske tilbakemeldingene jeg fikk etter videoen jeg la ut forrige uke. Jeg har vært veldig alene om det. Om alt. Så, og press og forvent. Funker nettet inn hos deg? Ja! Det funker. Philip, hold kjeft, ok? Ja. Jeg har begynt på skolen igjen. Det er sant, det var noen av dere som spurte om det, så ja. Og jeg skal fortsette med behandlinger. Og jeg har egentlig også tenkt å fortsette med videoene. Hva tenker jeg om kroppen min? Hvor lang tid har vi? Det er litt komplisert, for å si det mildt. De sier at jeg har blitt for tynn. At ikke jeg får i meg nok mat. Og mamma stresser. Og sier at jeg må spise. Og spise mat når man egentlig ikke har lyst til å spise, det er jo ikke så jævla lett, da. Jeg vil mye heller snakke om at meg og Emilie, vi har egentlig bestemt oss for at vi vil gå på folkeskole etter videregående. Nå er det snart vår, og det er vel ingen tilfeldighet at vår utgjør over halvparten av året alvor. For det er jo ingen spøk å kaste allværsjakka og de deilige tjukke genserne og ikle seg lettere tøy nå som vær blir varmere. Personlig så har jeg tenkt å liste meg ut i denne vårkjolen her. Sammen med dette har jeg disse fantastisk fine nye skoene fra Nike. Jeg har så lyst til å høre hva dere skal gå i. Nå som det er blitt deilig og varmt i været. Nå som det er vår. Så del gjerne bilder av hvor fantastiske dere ser ut i deres nye vårantrekk. For jeg synes at dere er superstilige alle sammen. What? Sjekk dette da! Tusen takk til alle dere som ser på. Plutselig begynner man å få noen annonsører, og så plutselig så begynner du å dreppe litt penger ned. Annonsørkroner da, fra Google. I need a dollar, dollar, dollar is what I need. Både meg og Emilie kom inn på den folkehøyskolen vi søkte på, og vi begynner rett over sommeren. Jeg gleder meg til å flytte for meg selv. Pappa nå. Og jeg kommer nok ikke til å dra tilbake. Altså, det var veldig fint og gøy å være på folkeskole, og jeg lærte masse. Jeg var ganske skolelei, så det passer liksom ikke. I morgen, da skal jeg på en kinopremiere. Og det gleder jeg meg så sykt til!
Red carpet, here I come. Men, nok om det. Og over til noe mye viktigere. Hva skal jeg ha på meg på premieren? Det står mellom to kjoler, og jeg trenger deres hjelp. For dere er alltid så flinke til å hjelpe meg. Så, hva syns dere? Stem på hvilket antrekk. Rødt eller blått? Hei, alle sammen. Jeg ville bare melde fra om en liten ting. I made it! Jeg har fått meg leilighet i byen. Jeg har funnet en perfekt leilighet. Å, jeg gleder meg sånn. Pappa er her! Jeg må gå. Ok, jeg må løpe. Vi skal finne møbler. Så neste vlogg, det blir en innredningsvlogg, og det gleder jeg meg helt sykt å lage. Tusen takk igjen for at dere fortsetter å se på. Dere er fantastiske. Og husk, like, share, comment!